Du holder deg under alkohol, det noen spesiell grunn til det? Det på grunn av helsa og idretten. Det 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 går I. Så den dagen jeg slutter helt med idretten, så blir det sikkert drikking på meg også. Har du alltid holdt deg unna? Jeg har alltid holdt meg unna. Jeg har prøvd å bli skjenka før, men jeg har klart å ro meg greit unna. Det gikk fint inne på hotellet også? Det gikk veldig fint inne på hotellet. Det var ingen av de andre som visste det, men Morten her ante ja, ugler I mosen enn... Ganske tidlig faktisk. Ja, ganske tidlig. Men jeg sa det ikke til han ja, før senere. Men det var... hvordan var det å feste da med resten av gjengen? Du var sikkert vant til å feste uten alkohol da, men det gikk fint. Det gikk veldig fint for min del. Jeg var på fra start. De andre måtte tydeligvis ha 2-3 drinker før de kunne begynne å feste, så... Nei, jeg var på med en gang. Men de andre måtte vente litt mer. Altså, han festet jo på bordet uansett om han full eller edre uansett, så det ingen som merker om han full eller ikke. Han clean gæren uansett.